Hallo, vi er her. Vi har våre blå glødende venner rett ut for døra. Den der skremte meg litt, for jeg så han ikke, og så hoppet jeg ut, og så bare rett framfor ansiktet mitt. Men de er så søte at det går fint. Og det er ikke noe skumle haigreier. Når jeg ordnet basen her, hvis jeg har sett dere braket der, så kanskje jeg har satt basen, jeg vet ikke, litt lengre unna. Jeg vet ikke helt. Jeg tenker vi skal ordne forsterkninger. Nå er spørsmålet, hvor skal vi ha vinduene? Jeg tenker vi har ett vindu der. Og da har vi forsterkning der. Sånn. Og så en forsterkning. Har vi ikke nok? Nei, hva er det? Men det kan vi. Det er sikkert for at det er noe på innsida der, at den bare dørper litt. Skal vi se... sånn. Ingen hai eller noen ting. Men det er bra. Og det er et egg på utsida der. Vent litt. Oh. Kan det være en sånn blåsøt ting som har lagt det egget? Jeg vet ikke, det var veldig stort da. Håper det ikke er en sånn hai. det er ikke bra i så fall. Jeg tar og legger igjen en flaske her. Sånn. Kopper. Det trenger vi vel ikke. Vi har den, men vi har ikke noe... ok. Det blir på innsida også. Det er derfor vi ikke kunne sette det der. Nei, hva er det? Der var den. Skal ordne glass. Så kan vi forhåpentligvis ordne et par vinduer uten at hele denne tingen kollapser. Det har vært fint. Det er jo egentlig ganske fin utsikt her, da. Total 20,5, så det er ikke så ille. Sånn. Vi ser. Egentlig. Med tanke på at våres... jo da, det er masse venner vi kan se på her. Jeg tenkte å si, egentlig har det vært best å ha vinduet denne veien. Ettersom det der mesteparten av kompisene våre er, men vi kan jo eventuelt sette opp et vindu der også, da. Men, ikke jeg, kanskje det er nok, egentlig, med to vindu. For vi kan liksom sette et vindu der også, men den veien er det vel ikke noe fint å se på? Nei, det er noe vraket, da, men... det popper liksom ikke helt inn. nei. Eller vraket popper inn, men ikke liksom... resten. Oi, det var ikke det jeg skulle gjøre. Oi! Ok, greit. Det jeg lurer på om vi skal gjøre, er at vi fær til den creepy øya. Hvor... der er den. Vi fær til den creepy øya, og så... henter vi planta. Som vi fær og planta hit. Vi kan legge fra oss egentlig alt av ressurser. Så kan vi ete. Jeg tror det er... en grei plan. Det eneste er at vi må forbi en sånn... Welcome aboard, Captain. En slem fyr. Tror jeg? Oi!
Ah, ja, vi ser nå om... Om han dukker opp. Jo, derfor han var borte der. Oh shit, det er mange av dem. Oh, der er det. Ok, de er overalt. Det så til og med ut som at det var en av dem som var gjennomsiktig eller noe. Jeg vet ikke helt om jeg liker den plassen her lenger. Hvorfor ordner vi oss base på en sånn skummel plass? Ærlig talt. Jeg vet ikke, jeg syntes jeg så noe i sidesynet mitt. Men det kan hende at... Det var bare i hodet mitt, jeg vet ikke helt. Ok. Ok, vi... Tingen er at vi må forbi alle dere monsterskapningene igjen. Og det vet jeg ikke helt om jeg liker, for hva er det? Jeg har ikke lyst... Kan jeg ikke bare være her på denne øya? Det er så mye koseligere her. Ok, men... Det tenkte jeg heller ikke på, vent litt. Oh, ikke krasj! Var så snill. Jeg skal se om... Nei, vi... Vi tok jo ikke mer ressursene våre, hallo. Oh... Nå vet jeg ikke, vet du hva? Vi fær tilbake dit, for da vet jeg i alle fall veien. Jeg tenkte å si, jeg kunne jo ha lagt ut en beacon, men så hadde jeg liksom alle ressursene. Jeg hadde lagt igjen alt av ressursene. Men det var mange sånne store fisker. Jeg vet ikke om det var bare sånne haietyper, eller om det var noen som var skumler. Det vet jeg ikke, men det virker som at imellom den øya her, og liksom den langt under vannsgrunnbasen vår. At det er... Der er det ikke helt bra å være. Men der er den, ja. Men vi har ikke noe laser cutter ennå. Hvor det var vi skulle fære hen? Her har vi vel vært... Ja da, ja da. Hvor vi skulle fære hen og flytte noe eske? Åh, det var at med dere store manettingeren. Forbi basen vår. Ja. Men seriøst, det biome imellom soppplassen som vi var på... Og øya der. Oi! Vent. Kan vi kjøre til? Hallo? Åh. Rip. Han død for en god sak, sier vi. Det er for mye fisk her, folkens. Ok, kjører jeg på noe mer fisk nå, så orker jeg ikke å stoppe, ok? Ok, jeg stopper ikke. Jeg nekter. Jeg skal ikke kjøre på han da. For da tror jeg det er lett skade meg selv. Men herlighet, det var masse sånne fisker der.
Jeg vet ikke, jeg må se på opptaket, rett og slett, og se, ærlig talt, hvor mange det egentlig var før. Det var mange. Det var helt sinnssykt mange. Nå skal jeg prøve å få inn den her uten å krasje. Og nå, jeg har satt opp en ekstra solcelle. Så håpentligvis så har vi litt mer strøm. Vel, jeg lover bra, fordi at vi gikk ikke tom for strøm med en gang. For det har vært sånn standard når jeg har kommet inn og puttet Simotten. 101, 90, ja det går nedover, men det går fint. Vel, de er gamle allerede. Men det går fint, for vi kan... inventoriet vårt er fullt, ja. Men vi skal bare... søren. Ja. Vel, det her er ikke plagsomt i hele tatt. La oss bare... ødelegge litt flere sånne. Sånn, nå. Der. Takk. Takk, takk. Og så kan vi ta og spise den. Og spise den. Så kan vi gjøre sånn. For da kan vi plassere ut nye. Har vi plass? Vi har plass til en potete. Sånn, da har vi byttet ut det. Og nå vet vi veien. Og vi slipper å fære forbi alle dere store hai-tingene. Å, herlighet. Jeg lurer på hvor mange det egentlig var der, altså. Det var helt... Åja, nå ble det... Ja, det går fint. Det var sinnssykt mange. All systems online. Det var fantastisk, rett og slett. Her var strøbbel igjen. Oi. Oh, shit. Hvor i alle dager? Oh, der, jeg ser den. Det er ikke så lett å finne fram i denne soppplassen her. Jeg skal se om jeg får til å ordne en sånn beacon-ting-tang. Vi må huske på... Oi! Welcome aboard, Captain. Men... Åja, så fint. Nå forsvant alt... Ja, der. What? Der. Hei, vi kan bare reparere den. På denne måten. Det er greit. Sånn. Så da vet vi det at imellom her og den creepy øya så er det kjempemasse ekle skapninger. Decomposing? Åja, jeg spiste den i stedet. Nei, ja. Det var akkurat det jeg prøvde å gjøre. Hvorfor var den rotten allerede? Hvorfor spiste den? Det var ikke lurt. Så ja. Vi kan jo bare sette her og se ut vinduet. Se på kompisene våre. Ja. Åh, så hvor søt, si. Ja, du er så søt. Jo. Jeg lurer også litt på... Oi, de er rotten, ja. De holder seg litt bedre når de er levende. Merkelig nok.
Vær så god. Må bare spis. Jeg må bare spis. Åh, de er fine da. Sånn, da har vi snart en matskilde her. Vi har koselige vinduer. Vi har gjort den litt sterkere, så hvis det kommer en sånn skummel hai-ting-tang og skal prøve å bølle med oss, så vel, med tanke på hvor store vinduer vi har, så han tar vel å fange oss lett. Uff. Det er store hai-tinger nå, så de friker meg ut. Oi! Hei. Hei, du... Vil du komme inn, liksom? Ja, jeg skjønner. Det virker ikke som at lanternfruten varer så lenge, da. For på turen ifra skal vi se, hovedbasen min, og hit så var den rotten. Nei! Det var den ifra Creepy Øya, fordi at jeg hadde ikke en sånn en i hovedbasen. Sånn var det, ja. Men det går fint. Jeg plasserte en sånn lantern fruit i hovedbasen, da. Så det er jo fint, da. Så nei, men jeg tror jeg avslutter episoden her. Jeg vet ikke, neste episode skal vi fære inn i Aurora, kanskje, og flytte på de esken. Vi har ikke en laser cutter, da, men kanskje vi ikke trenger det. Jeg vet ikke. Nei, vi kan fære i neste episode for å flytte på de esken og se om vi finner en laser cutter, og så kan vi fære til Aurora. Tror dere ikke det? Det høres greit ut. Jeg skal i alle fall ikke fære mot Creepy Øya herifra noensinne, noen gang. Fordi det var fælt. Det var veldig fælt. Men dere får takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!